Festerett, festeavtale, festeavgift, bortfeste, tomtefeste. Vi har alle holdt begrepene, og det finnes flere 100 000 festetomter i Norge. Men hva er nå egentlig tomtefeste? Anders, tomtefeste er noe vi har hørt mye om. Det er mye snakk om i media i over flere år. Men hva er tomtefeste? Tomtefeste er jo en rett til å leie en grunn for å ha bygningsmasse stående på. Og altså, det å leie bare jord, det er noe annet, eller leie skog, det er ikke noe tomtefeste. Det er bygningsmasse som skal dit. Og man har et forskjellig regelverk avhengig av om man står overfor en bolig, fritidsbolig, hytte, eller om det er typisk til næringsformål. Ja, hva er hovedforskjellene der da? Det grunnleggende utgangspunktet er at i næringsforhold så er det mye større grad av avtalefrihet. Okay. Det her med tomtefeste, har man jo en tomtefestelov. Jeg tror nesten ikke det finnes en lov som har hatt like mange endringer i løpet av den siste 10-årsperioden som tomtefesteloven har hatt. Og det er jo for at man er i en sånn... Da er det mellom tomtefesterne på den ene siden, og man har bortfesterne på den andre siden, og en voldsom prisstigning på fast eiendom i tillegg. Så er spørsmålet hvem skal ha gleden av den verdistigningen. Kan du anslå hvor mange festetomter finnes i Norge? Man har egentlig ikke et klart antall på det. For historisk sett så har man ikke tinglyst alle festeforholdene. Men det er anslått i en utredning som ble gjort i 2012 at det var ca. 300 000 festeforhold knyttet til bolig og fritidsbolig. Og de gamle festerettene har jo ofte en sånn varighet på, ja, i hvert fall det jeg har sett, kortavstand er kanskje 30 år, og så har de vært oppe i 100 år, 160 år jeg har sett dem på. Mm. Men det er de gamle, nye er ikke sånn. Nei, altså det inngås jo fortsatt festekontrakter. Hovedsakelig da knyttet til fritidsbolig, mindre på vanlig bolig. Og da er det slik at hvis du i dag skal inngå en festekontrakt, så vil den være evigvarende. Altså det vil ligge i kontraktsdokumentet. Samtidig så har man jo innført også for andre festekontrakter knyttet til bolig og fritid som har blitt inngått tidligere, så vil man ha i henhold til loven den rette forlengelse. Hvilke vilkår det vil være på forlengelse, det er litt avhengig av hva som står i den opprinnelige festekontrakten. Ja, for det er jo en av de tingene som har vært veldig mye da, fram. Ja. Altså, hva er det lov til å regulere festeleia på? Mm. Og det er to forskjellige spørsmål. Det ene er jo en regulering underveis i festeforholdet. Mm. Og så har man det som er på det tidspunktet eventuelt en tidligere festekontrakt går ut, sånn at du må forny den. Ja. Og det har to forskjellige reguleringer. Og det er forskjellige reguleringer om det er fritidsbolig eller boligeiendom også. Og det er et komplisert regelverk. Det hører jeg, ja. Ja, og det er et regelverk som også skiller litt mellom på hvilket tidspunkt er den opprinnelige festekontrakten inngått. Men vi kan si det som grunnleggende hovedregel, det er at du har en rett til forlengelse når festetiden utløper. Underveis i festeforholdet, så har man som den klare hovedregelen at man kan regulere det i henhold til Statistisk sentralbyrå sin konsumprisindeks. Og det finner man på ssb.no, så ligger det kalkulator for å beregne det. Og hovedregelen er, med mindre at noe annet er avtalt eller klart avtalt, så er det den konsumprisindeksen man legger til grunn. Og da kan man da kreve regulering hvert tiende år, hvis noe annet ikke er avtalt, og årlig hvis du for så vidt har en avtale knyttet til det. Men de her store konfliktene som vi leser om, som det er at de har blitt regulert veldig opp, da er det i forbindelse med fornyelse. Da. Som regel fornyelse, men så har du også da en del kontrakter som klart sier at du for eksempel skal legge tomteverdien til grunn. Og et typisk rentenivå på et tidspunkt. Og innenfor et visst tidsspenn i festekontraktene her, det er litt detaljert, så det tror jeg vi går inn på her, så er det faktisk en mulighet for å regulere det da, til et kalle markedsleie. Hva ville man ha betalt for denne sjøtomta i indrefileten og med et annet rentenivå? Mm. Og da går du kanskje fra 50 kroner til 15 000 i året. Eller. Mm. Og så er det litt viktig å ha med seg for oss, det er jo at uavhengig, altså ved en fornyelse av festekontraktene, så har man et tak i utgangspunktet på de alminnelige festekontraktene. Men det kan også føre til ganske store økninger hvis det er en bortfester som ikke har fulgt opp det her underveis.
Der ligger det et tak fra tidligere av, som i dag utgjør ca. 13 000 kroner per mål. Okay. Og det er basert da på 2% av råtomtverdien. Men det betyr jo altså at har du, og det bruker vi også her på Innherred nå, at det er det her taket som setter begrensninger for tomtefester. For 2% av en sjøtomt på byen her, det er ikke noe tvil om at det kommer man over 13 000 kroner. Og har du da to mål tomt, så er for så vidt da maksimale ca. 26 000. Og da begynner det å være i et område som utgjør en forskjell for folk som kanskje har betalt noen tusenlapper tidligere. Det andre som er veldig mye skriving om og vi leser mye om, og det er jo det med innløsning og innløsningsrett. Skal vi se litt om det? Ja, og der har vi jo, for så vidt, og det vi alt snakker om nå, det er knyttet til bolig og fritid, næring og så videre, det er vi ikke innom. Det er et eget regelverk. Det er et eget regelverk. Ja. Men i forhold til bolig, så er jo hovedregelen at du etter 30 års festetid kan kreve å foreta en innløsning. Og det gjelder bare bolig? Bolig, 30 år. Vi tar bolig først, ja. Så det er 30 år. Og så deretter hvert annet år. Mens for fritidsbolig så har du også 30 år, men da må du la det gå lengre tid hvis du ikke har gjort det innenfor den fristen. Og det er en ting jo for så vidt hvordan man går frem, det er jo at du må varsle skriftlig til det bortfester at du ønsker å innløse det. For bolig så har du da et ubetinget krav for innløsning. I fritid så har man unntak for noen allmenninger som er bortfestret, og for det vi kaller landbruksunntak, altså hvis en viss andel av gårdens inntekter er knyttet til festetomta, så har du ikke innløsningsretten i behold. Så er jo neste spørsmål, hvilken pris skal du betale? Men i prinsippet er at på bolig, så hvis du krever, så har du rett til. Når tidsintervallet har kommet. Ja. Mens og det samme gjelder for så vidt også i utgangspunktet på fritid. Ja. Med mindre at det ligger noen unntak knyttet til det. Men da er spørsmålet til hvilken pris. Ja. Og der er det jo to tommelfingerregler som sier. Det ene er enten 25 ganger riktig festenivå, hvor du da har regulert den i henhold til enten konsumprisindeks eller hva du har, eller 40% av råtomtverdi. Og der må man skille da mellom om det er en, kall det, tidsubestemt festekontrakt. Mm. For er det det, da er vi på 25 ganger oppregulert festeavgift. Mens er det en tidsbestemt, altså at den gjelder for et visst antall år, uavhengig av om det er 5 eller 100 eller 80, så er det, kan grunneieren heller kreve 40% av råtomtverdien på det tidspunktet. Som ofte vil jo det være vesentlig høyere enn hva den festeavgiften gir uttrykk for. Mm. Og det er jo da man ser for eksempel at strandeiendommer og så videre vil få en relativt høy pris i forhold til hva man har betalt i festavgift opp gjennom tiden. For da får du ikke denne begrensningen på 13 000 kroner i året. Hva anbefaler du å gjøre da, hvis det kommer noen som enten er, ja, lett å si at du er fester, så vurderer du om du skal løse inn festekontrakten? Det er et vanskelig spørsmål, og det kommer man litt på om det er følelsene eller om det er økonomien som styrer. Mm. Mange vil jo hevde for så vidt økonomisk sett kommer like greit ut så lenge man har tenkt å eie det, og man har en grei festekontrakt med en sikkerhet i mange år frem i tid, så vil du kanskje komme billigere ut årlig med å ha feste. Samtidig så er det jo ikke noe tvil om at skal du selge den, så vil det her gjenspeile seg i prisen. At du har heid tomta selv, det har en verdi. Mm. Og så har du jo mer kontroll på det som skjer fremover. Mm. Dette er et omdiskutert område. Altså, Norge er jo felt av menneskerettighetsdomstolen flere ganger på dette feltet. Høyesterett prøver mange av disse sakene. Så hvor veien går videre, det vet man jo egentlig aldri. Da. Hvis du da er grunner og gir festa bort? Da er vel mitt klare råd for så vidt, sett deg godt inn i tomtefesteloven og se om utnytter du det potensialet som ligger der. For det er jo min påstand at det er mange bortfestere er veldig flinke, men så er det en del også som ikke har fulgt med og ikke bruker det inntektsgrunnlaget de har. Og det her er en totalvurdering også, for mange typisk gårdbrukere tenker at det å selge, det er jo greit,
men det har en betydelig skattekostnad i tillegg. Mm. Sånn at over tid så ikke sikkert at det salg som det fornuftige der heller. Men igjen da, Anders, det kanskje lurt å snakke med noen som kan om det, litt mer om dette enn oss vanlige, hvis du enten fester eller bortfester. Det kan være fornuftig, i hvert fall på det tidspunktet hvor man nærmer seg noen sånne spesielle datoer, eller du får et festekrav som du kanskje opplever som urimelig som fester, eller du lures på som bortfester, utnytter det inntektsgrunnlaget jeg har på det her. Mm.